I denne videoen her så skal vi se på et eksempel på hvordan vi kan bruke Ajax og PHP sammen i nettside. Igjen så har vi da en PHP-fil. Den består egentlig da av HTML og litt JavaScript. Og så skal vi sende en forespørsel til en PHP-fil som heter forespørsel 03 farge, som ligger her. Og så skal vi da endre bakgrunnsfargen på hele denne nettsiden. Så det tanken med denne forespørselen. Og vi kan jo se på den PHP-filen først. Det den gjør at den bruker PHP til å generere en tilfeldig farge representert ved heksedesimale tegn. Og det jo det HTML bruker når den skal sette farge, så det en heksedesimal kode. Så her det forklaring til dette her generert av ChatGPT, og disse filene her får dere etterpå. Kan dere lese forklaringer på hvordan den her laget. Men poenget at den genererer en tilfeldig farge i heksadesimal representasjon, som HTML bruker for å sette farger på ulike elementer, inkludert bakgrunnsfargen på siden, som vi ønsker å sette her. Rett og slett. Så her har vi laget en funksjon som heter endre bakgrunnsfarge. Den kan vi se på etterpå. Så kan vi se på det som skjer aller først. Her har vi to elementer, to ting som skjer. Vi kan ta den nederste først. Vi kjører og kaller funksjonen endre bakgrunnsfarge med en gang siden lastes, fordi vi ønsker å få satt en bakgrunnsfarge på siden med en gang, og da må vi kalle den med en gang. Men i tillegg så ønsker vi at denne fargen skal endre seg hvert 5. sekund. Og da kan vi kjøre en metode i JavaScript som heter setInterval. Det som skjer her da, at den kjører funksjonen endre bakgrunnsfarge hvert 5. sekund. Dette oppgitt i millisekunder. Så hvis du ønsker 7 sekunder, så må du ha 7000 og så videre. Så du kan få det til å gå ganske fort når det millisekunder. Hvis du setter 100, så vil den oppdatere seg hvert 0,1 sekund, så det vil gå veldig kjapt. Nesten få litt sånn psykedelisk effekt, vil jeg tro. Men vi tar 5 sekunder, så har vi litt ro for øynene. Samtidig som vi ser effekten av skriptet. Så, rett og slett, vi starter med å kalle funksjonen med en gang siden lastes, og så sier vi at en funksjon skal kalles hvert 5. sekund. Dette her tar JavaScript seg av. Den kommer til å gjøre dette her jevnlig hvert 5. sekund. Så har vi da funksjonen endre bakgrunnsfarge, og der det vi gjør kallet vårt til Ajax-kallet vårt, at vi får sendt en forespørsel til serveren, i vårt tilfelle til den filen som heter forespørsel 03 farge, og så ønsker vi å få en respons tilbake. Dette her ligner på det jeg viste dere i introduksjonsvideoen, så de som ikke har sett den, må se den først. Men vi oppretter altså et objekt, XHR, av klassen XML, HTTP request. Så det altså objektet vi bruker når vi skal kjøre en Ajax request mot serveren. Og jeg sa i forrige video at vi ikke hadde noen sjekk på om vi hadde mottatt noe data fra serveren tilbake igjen. Vi hadde en veldig enkel forespørsel i den første introduksjonsvideoen, men sånne her forespørsler kan ta litt tid. Hvis det komplekse operasjoner, skal sende eller motta data fra en API, for man først sender data til API-en, så man ha tilbake igjen. Kanskje man skal grave seg ned i en database og hente noe data, og så videre, og så videre. Hvis det tidskrevende operasjoner som gjøres i PHP-filer, så kommer jo ikke denne forespørselen tilbake med en gang. Og dermed så har vi en funksjonalitet her som ligger og lytter på
Er det kommet noe svar tilbake igjen? Så det her er en sånn hendelsesbehandler som trigges hver gang ready state endres. Og ready state er en property som oppdaterer seg av Ajax når forespørselen er ferdig behandlet. Så når den har status 4, så betyr det at serveren har sendt et svar tilbake, og da kan vi begynne egentlig å sjekke hva slags type respons fikk vi fra serveren. Så som dere ser fra den introduksjonsvideoen, så er det lurt også sjekke dette her. Har vi fått svar 4 tilbake? Har vi fått svar? Er alt ok? Og det er, som jeg sa, fordi at man vet ikke hvor lang tid det tar for å få den responsen tilbake. Hvis det er litt forsinkelse. Det kan jo også være så enkelt som at det er mye trafikk på internett som gjør at det tar litt tid å få svar tilbake fra serveren. Så det er grunnen. Så denne vil ligge og lytte, og når den da setter statusen til 4, eller en annen status, hver gang den endrer status, så vil den her fange opp dette her. Den vil kjøre funksjonen her, og sjekke om statusen har fått 4. Og hvis den har fått 4, og i tillegg at responskoden er 200, som betyr at alt har gått fint, så skal vi gjøre noe. Og i alle andre tilfeller så skal vi ikke gjøre noe som helst. Så det betyr at hvis det tar tid å få svar fra serveren, i den koden her så skjer det absolutt ingenting, inntil Ajax sier at nå har vi fått svar fra serveren, og serveren sier at responskoden er 200, alt har gått fint, da ønsker vi å gjøre noe. Vi kunne jo ha den respons her, en else også, som for eksempel ga oss hadde en sjekk på om det var ready-staten var 4, og kanskje at koden var noe annet enn 200. Så kunne vi ha skrevet at det har skjedd en feil, for eksempel. Det er jo en fin funksjonalitet for brukeren, som man sitter og slapper litt og lurer på hva er det som foregår. Ok. Denne her fila her, PHP-fila vår, som vi kaller, den skriver bare ut en fargekode i heksadesimal representasjon. Det er det som HTML bruker for å definere farger. Så det betyr at det som kommer i response-tekst her er denne fargekoden, og da kan vi bruke den direkte. Document er hele dokumentet, som vi sa tidligere. Body, det er det som er inni her. Så du velger den body-taggen, alt inni her. Og så sier vi det at vi skal style den body-taggen. Så det er som om det hadde stått her, style er lik opprinnelig. Og så color, et eller annet. Så det trenger ikke vi gjøre. Så vi styler den, og så setter vi background color til å være det samme som det som kommer fra PHP-filen. Og den er jo random, så det er en tilfeldig farge. Kan være hva som helst. Glorete, fæle farger, eller fine farger. Og fordi vi kaller denne funksjonen hvert 5. sekund, det skjer av seg selv, så henter den en ny farge hvert 5. sekund, tilfeldig generert av PHP, og så endrer den bakgrunnsfargen på denne websiden. Så det er denne videoen, denne koden her gjør, det er denne videoen handler om. Så da ser den sånn ut, og som dere ser, så skifter den farge hvert 5. sekund. Noen av disse fargene var jo litt fine, andre var kanskje litt heftige. Så hvis det er relaste siden nå, så vil vi kjøre koden helt på nytt. Og som dere ser, så henter den også en farge med en gang vi laster siden, fordi vi har sagt at denne funksjonen skal kjøres med en gang når denne filen lastes. Og igjen så er det altså oppdatering hvert 5. sekund. Så, sånn kan vi bruke Ajax til å endre bakgrunnsfargen på en side.